ordentlig. Men det er enda finere når det er mørkt, da. Ja, når du er opplyst, Lysene, da. ja. Især til julen, når de er pynta med Ja. stjerner og lys, da, når de kommer inn sånn banner. Ja. Nær sagt. Husker jeg da jeg var liten, den gamle hurtigruta mi, tenkte. Ja. Og det når den kom om når vi tok hurtigruta. Ja. Ja, mamma. Det synes jeg var spesielt. Ja da. Det var spennende, det. Ja. Vi var med Finnmarken fra Trondheim og Mai-Helen og jeg en gang. Ja. Etter at hun opererte ryggen sin, da. Ja. Og så var hun opp til kontroll, og så tok vi Finnmarken hjem. Og da gikk Finnmarken plutselig inn under Nordsjøbrua. Vi kom inn den veien. Og da måtte jeg nå spørre, si meg en ting, går de inn under Nordsjøbrua? Sier ja, det er han skipperen på Finnmarken. Bruker det en annen gangen, fortalte hun som var i resepsjonen der da, eller på. Går det da? Det gikk. Ja, men den var en liten hurtigrute, det vet du. Gammel. Ja. Så han var så godt kjent at han tok den, da. Ja. Men de er fine, så her. Du er ikke båt lenger nede, vet du. Du er skip, vet du. Det er det. Det tror jeg.